Hvis man har lyst til å få til noe i livet, så får man det til. Min store drøm er å være en lege. Min drøm er å stå på et fullsatt Ullevål og synge nasjonalsangen. Jeg drømmer om å skape en forskjell i jordkloden. Min store drøm er å bli den beste skuespiller. Fotballspiller. Bli som Haaland. Spille Champions League og masse sånt. For jeg vil ikke sitte på en kjedelig kontorjobb og med masse papirer. Jeg drømmer å bli god som Haaland. Hva mener du? Det holder litt. Jeg så det! Jeg så det! Åh, en drømmel, da! Ja, la oss ta en bilde i lag, da. La oss ta en bilde i lag, da. Kom igjen, da. Alt bra? Ja. Hvordan ble du så god? Vi hadde en sånn bane som dette her på Bryne. Og så var jeg her med gutta mine. Og så ble jeg god etter hvert. Så det er det dere må gjøre. Dere må kose dere og spille masse fotball. Det er det viktigste. Og da vil vi spille med deg? Selvfølgelig. Det er derfor jeg er her. Skins! Kom an, skål! En null. Kom an. Bra spill.